Brannligaen Game Week 1. Sjekk ut Olufiniana FC. 103 poeng. 103 poeng! Det er mye! Runar Evebø. Hvordan klarte han å få 103 poeng i runde 1? Jeg må gå og snakke med han om akkurat det. Laget ditt heter Olufiniana FC. Tidligere brannspiller Olufiniana der. Hva er ditt forhold til han? Forholdet mitt til Olufiniana var at han ble jaktet på av mange store klubber. Når han først kom til Brann, så var han bare et beist. Han var god på forsvaret, god på angripe. Han var rett og slett god til alt. Hva er din motivasjon for å spille fantasy? Det er egentlig bare for å piffe opp litt sånn eliteserien. Det er jo ikke akkurat den mest populære ligaen. Men det er jo gøy å følge med på Brann. Det er jo Brann som står meg i hjertet og alt sånt. Men det er jo gøy å bare ha litt ekstra å følge med på i helgen når det er første eliteserien. Og har du noen kompiser du skal slå? Det har jeg. Mange av de. Akkurat nå ser du veldig bra ut. Det gjør det. Hvordan jobber du med laget ditt når du skal sette opp? Hva er viktig for deg? Det er viktig for meg egentlig bare å se på motstanderen til de spillerne jeg velger, og se at de har et ganske liksom, greit program. Da. Så sjekker jeg litt stats, hvordan de har gjort det mot de tidligere, om det går bra eller dårlig. Det er egentlig ikke noe mer enn det jeg gjør. Hele 103 poeng på laget ditt i Game Week 1. Hvordan fikk du det til å ta oss gjennom laget ditt? I mål kjørte jeg Andreas Linde. Og så i forsvaret kjørte jeg Elliot Kack, som er nyinnkjørt for Start. Jeg så at han har hatt mye assister i Allsvenskan og i Sverige. Jeg gikk for nyinnkjøpt han der Haugen på Molde. Han har vært veldig god for Viking, selv om de rykket ned. Ja. Og så gikk jeg for Amin Nouri. Det gjør jo vondt å ta han inn, da, men han kommer jo til å levere assister i Vålerenga også, sikkert. Ja. Og solid spill og fast på laget. Ikke minst. Det er en viktig spiller for Vålerenga, og han kommer til å ta mye poeng. Ja, gjør det. På midtbanen der hadde jeg opprinnelig Komsonine, men så ble jo den kampen dessverre avlyst, så da var det inn med Rashani. Det var ikke akkurat så vellykket, men Åsen fra Tromsø er juke fra Vålerenga. To spillere som kommer til å sanke mye poeng. Ja. Og så kjørte jeg også inn på med, må vi bare se her. Ja. Så var det også inn med Ulland Andersen, som også hadde en vanvittig sesong for Godsefjord. Ja. Og på topp der hadde jo jeg opprinnelig Skålevik. Ja. Byttet han ut for Thomas Amank, ja. Og jeg har jo sett det at på de tre spissene så har jeg gjort mye research, for at jeg har sett Fadal Opseth skåret jo veldig mye mål i Obos-ligaen i fjor, ja. Men han har til gode å gjøre i tippeligaen. Men jeg så på kampprogrammet, jeg tenkte hjemme mot Lillestrøm så blir det mål, og det ble jo det. Det ble det. Og samme tenkte jeg egentlig med Amank og Christian Finnbogason. Ja, altså Molde Sandefjord, der Molde er sterk favoritt, sant? Molde er vanvittig, ser veldig sterk ut i år. Ja, helt klart. Men du gjorde noe ganske lurt med de spissene. Du kjørte en chip veldig tidlig i sesongen her. Fortell. Det gjorde jeg, for jeg tenkte at de fleste kom nå til å se på forholdene og tenke at det blir så mye mål. Så jeg tenkte bare, jeg tok egentlig en råsjans, men også fordi at jeg så hvor mye mål for eksempel Amanga skåret i oppkjøringen. Sandefjord hjemme, Aker stadion var ikke de verste forholdene heller. Så jeg tenkte at det her var bare å kjøre på det samme med Finnbogason og Opseth. To ja. Spillere jeg var ganske sikker på kom til å skåre i første gameweek. Og det gjorde de? Det gjorde de. Og du dublet det? Det gjorde jeg. Og nå ligger du på topp i Hordaland og Brannligaen, og som nummer to på landsbasis. Ja. Hvor lenge klarer du å holde det oppe? Forhåpentligvis kan det i hvert fall ligge i topp 10 de neste 4-5 gameweekene også. Ja. Hva er planen for kommende runde nå da? Kommende runde, da har jeg kjørt ut igjen Rashani og inn med Gilbert, så jeg håper han kommer til å ha en vanvittig debut her på Brann stadion. Ja, men hva gjør du med Opseth i den kampen da? Opseth i den kampen, for å få minst mulig hit og på minuspoeng, så har jeg bare kjørt inn Komson for Rashani på det fribyttet. Ja. Så kjører jeg 4 bak 5 på midten og inn på topp. Så du tar det ut med Opseth egentlig da? Ja. Og da beholder du Amang? Da beholder jeg Amang på topp, og så har jeg Opseth, Finnbogason og Elliot Kack på benken. Men hvem kjører du på som kaptein til neste runde? Denne neste runden så har jeg faktisk kjørt dobbeltkaptein. Du har kjørt dobbeltkaptein? På hvem? På Gilbert Komsom. Rett på. Og Mike Jensen. Som visekaptein? Yes. Så hvis, men altså den kom vel bare inn hvis
hvis Gilberten ikke er med, eller hvordan funker det? Nei, det er dobbelt kaptein, da får du... Og det, ja. Det er en chip? Ja, det er en chip. Du kjører en chip? Jeg kjører en chip til. Kjører en chip tidlig, som nummer to, yes. For å få en flyt, god flyt her. For Rosenborg har jo en ganske grei hjemmekamp hjemme mot Kristiansund. Ja. Mike Jensen og Rosenborg, de skuffet litt i seriestart, eller nå i serieåpningen. Ja, da vil de være revansjesugne. De vil nok være, og han er en som sanker mye poeng. Ja, det er det jo. Helt klart. Så jeg tenker, og så Gilbert Komsson, forhåpentligvis fullsatt stadion. Ja. Og veldig spillesugen, så kommer det til å bli bra. Hva er ditt beste tips for å vinne, eller for å sanke mye poeng i fantasy? Hva er det? Hva er hovedgreien der? Hovedgreien blir jo egentlig bare å få mest mulig, minst mulig hits. Minst mulig hits, altså... Ja, minst mulig, gjøre minst mulig bytte. Ha en grei stall som du bestemmer, setter ganske tidlig. Ja. Og at du setter standarden liksom der, at du har folk du vil tro leverer mye poeng i løpet av sesongen. Og det føler jeg nå. Da blir det spennende å se hvordan det går med Runar og Olofinjane FC videre denne sesongen.